Ja? Da har vi kommet tilbake fra noen dager I Frankrike. Fantastiske dager med barnebarn, barn, sviger, sønn og en del ungdommer. Det har vært veldig, veldig koselig. Anita og Ole Even har vært der sammen med Thomas, Mai-Elise, Linn-Therese og Kristina, mitt eldste barnebarn. Det har vært fine dager. Vi skal se litt på hva som har rørt seg disse dagene. Her skal vi få et lite inntrykk fra byen Chalet, med gatemusikk, med kafeteria, Ok? Ja. Men du, vent nå, hvor skal jeg trykke henne? Bollene går ned på. Ja, I dag skal vi lave magret I Canard. Det fransk og betyr andebryst. Det en delikatesse, en fransk delikatesse, som vi da steker her ute under åpen varme. Mens Ole sitter der og kontrollerer. Vi har god fyr I pizzaovnen, hvor vi skal varmebehandle disse andebrystene etter hvert litt senere. Så du kan gå og se om det varmt I pizzaovnen, Anita. Oi, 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 pappa. Godkjent. Det bra? Ja. Og så står Ole her og lærer, og det det han best til. Skal ikke steke Donald Duke. Nå skal disse bli gyllene under til den anna her, den andebrysten her, serverer vi en nytrukket Saint-Emilion. Hvis du kommer her nå, Anita, så skal vi se hvordan dette... Du ser nå at jeg har begynt å få litt farve på fettet. Og ettersom Ole ikke har fått gårdsplassen helt I vater, så må vi vende litt rundt på disse kjøttbitene, som allerede ferdig marinert I flere dager. Jeg tror jeg aldri ikke kokken helt I vater heller. Rolig må det flere sammen. Ja, Anita, nå tror jeg kjøttet vårt begynner å bli klart til neste behandling. Hvis vi nå ser på disse brystfiletene, så ser du de har fått en gylden fin farve. Og da tar vi dem opp av andefettet og legger dem over I den her. Og den siste får vi plassert her. Klar til neste runde som foregår I pizzaovn. Og I pizzaovn det nå, hvis du filmer oppe der, så ser du at det 286 grader. Der ja. Og det litt I varmeste laget. Så av. Så det jeg gjør nå, det å skyve
denne inn i ovnen. Nå får den kraftig varmebehandling. Jeg har igjen dørene for å redusere temperaturen, det vil si jeg reduserer oksygentilførselen.